Hvor var det noen kunngjøringer? All fysisk møtevirksomhet ligger inntil videre nede. Men treff oss gjerne på Dalandet menighets hjemmeside eller på Facebook. Og om vi ikke kan møtes ansikt til ansikt, blir neste internettgudstjeneste søndag 3. mai. Ellers oppfordres menigheten til å følge sendingene fra andre delkemenigheter. Ta gjerne kontakt om du trenger noen å snakke med eller lurer på noe. La oss avslutte med å be. Herre, vi takker deg fordi du har lært oss hva du vil at vi skal tro og gjøre. Hjelp oss nå ved din hellige ånd til å bevare ditt ord i et rent hjerte. Bli styrket av det i troen og fornyet et tjeneste og et hellig liv. La oss ha trøst av ditt ord i liv og død. Amen.